Jeg er interessert i et boliglån. Det er bare det. Julie Alm, 29 år. Sivilstatus, single. Barn, null. Formue, null. Du kvalifiserer fortsatt ikke til noen av våre boliglån. Her har jeg stått tomt her siden bilene forsvant forbi. Jeg tror kanskje ikke dette er noe for meg. Hvis du ombestemmer deg, så er leie på 23 000. Det kan faktisk funke. Hvordan kan vi bygge 1000 nye boliger i Oslo sentrum? Den som vinner får en bonus på 800 000 kroner. Jeg har tenkt mye på at folk ikke lenger har råd til å kjøpe leilighet i byen. Jeg prøver bare å hjelpe. Hvem er det egentlig du hjelper? Hvordan fikk dere råd til å kjøpe? Jeg fikk en stor erstatning. Det skal ikke være sånn at folk må bli knivstukket for å ha råd til å kjøpe leilighet i sentrum.